Ja, vel møtt også til denne timen. På en sommerskole på Trykheim, så var det en strandabu som skulle åpne møte. Han hadde lest et gudsord og sagt litt om kring det, og så ba han en bønn. Og i den bønn så hadde han en setning som jeg beit meg merke i. Så må du ta deg av kvalheimen som skal tale, og ikke minst vi som skal høre. I dag har jeg lyst til å bytte på de to tingene. Kjære Herre Jesus, vi ber om at alle får lov til å være i din hånd, og at du tar deg av oss. Og så får du se til det den enkelte trenger, både vi som skal prøve her å stå som dine vittne over ordet ditt, og de som sitter og hører. La oss ei forspille nådestunden vi har fått. Amen. Da Inge ringte og spurte om disse timene, om vi kunne være med på kurset, så ytret han ønske om vi kunne prøve å stanse litt for noe i det gamle testamentet. Og spør om jeg hadde noe. Jeg hadde salme 23 i 2008, men om jeg hadde noe annet da. Og så nevnte jeg for det han da at da, på bibelkurset eller sommerskolen på Holmavatn for 2,5 år siden, så hadde jeg litt om forskjellige ting eller forskjellige ordninger i Israels folket. Blant annet fristaten, og jeg nevnte vel et emne til derifra. Så sa jeg det, hvis det er så må jeg nok spe på litt og prøve å finne noe mer enn det jeg hadde der. Så noe av det ble det nok det samme for de som, av dere som var der, men det blir noe i tillegg til det. Og det var da han kom med den felles overskriften som der står på programmet deres, institusjonene i GT. Det er felles for de timene jeg skal ha. Og institusjoner, det er, da så det med noen sølvdølingene at med bordet mitt nå, i dag morges var det vel, og de syntes det var litt vanskelig, dette med institusjoner, hva i vær og det kunne være. Og det synes jeg også når ingen sa det til meg. Det var noe voldsomt profesjonelt. Og jeg i min enkelhet tenkte på skoler, sykehjem og heimtun og sånne ting. Og snevert som jeg er, så er det det betyr. Men for deg så er litt mer visynte, sånn som Inge, så sier leksikonet: i vid forstand kan en institusjon defineres som et sett med normer og en sosial praksis som regulerer den måten samfunnsmedlemmene løser viktige og tilbakevendende oppgaver på. Det var ikke dumt, og det er det vi skal prøve å stanse for. Men likevel, i denne første timen, så blir det ingen konkrete institusjon som jeg skal prøve å trekke fram, men det kommer jeg litt tilbake til de andre timene. Men det som jeg hadde lyst til i nå denne første timen, det var om jeg kunne få et lite riss, eller kanskje et oversyn, eller et bakteppe for de neste timene, og for de institusjonene, ordningene som Israels folk hadde. At dette kunne danne et lite bakteppe til det. Og emnet denne første timen blir da det himmelske forbildet, at det kunne danne et bakteppe for de neste timene. Når vi leser det gamle testamentet, så møter vi ganske mye profetier. Noen er mer dunkle,
Og andre er mer åpenbare og konkrete, og vi ser det tydeligere. Men utover profetiene så møter vi også en voldsom rike offerkultur. I tabernakelet og omkring prestedømmet og alt som før gikk seg der av de forskjellige offer. Og i tillegg til det, og utover det, så møter vi også noen institusjoner, noen forordninger som skulle gjelde samfunnslivet. Og ordningen i Israel når de inntog landet. Men også de ordningene, de hadde et profetisk perspektiv over det som de fungerte som i samfunnet som de var satt til å fungere i. Det første spørsmålet mitt og første overskrift blir da, var disse ordningene i det gamle testamentet et forbilde for det nye pakt? Til det, og da tenker jeg både på tempeltjenesten, jeg tenker på offerkulturen, prestedømme og forordningene som skal komme tilbake til det. Var dette et forbilde, var disse tingene et forbilde for det nye pakt? De fleste vil nok da si ja. Hva er et forbilde da? I Bibelen møter vi ordet mange plasser. Vi møter det blant annet i Johannes 13, når Jesus har vasket disiplene sine før dem, og når han har reist seg og gjort denne tjeneste som en trell, så trellen skulle ha, så sier han, «Jeg har gitt dere et forbilde», sier han i vers 15. Han både var, og han ga et forbilde som de skulle ta opp som et forbilde, både for seg og det han var overfor deg, slik som han var når han bødde seg og tjente de. Men når det gjelder offerkulturen i den gamle paks tid, så blir bildet litt annerledes, og da blir det ikke så selvsagt lenger. Noen vil stanse helst og bare for den gammeltestamentlige offerkultur. Og så ser en ikke mer. Det her er det stranda for de fleste jødene. Og så er det mange i den nye paks tid som ser kun på det offeret som Jesus bar fram, og glemmer det som er det gammeltestamentlige offer. Og ser det kanskje mest som en kollisjon og en motsetning. Og kanskje at disse står imot hverandre. Der er ingen av bøkene i det nye testamentet, eller brevene, som er så rik, eller er så nær knyttet til den gamle paks tid som Hebreerbrevet. Der store deler av stoffet er hentet ifra offerkulturen, og offerordningen, og alt det som foregikk seg i den gamle paks tid. Og så her males det ut både gudstjenesten og prestedømme, og alt det som foregår. Og så maler en dette ut som om det var originalen. Og at det var det som var forbildet. Og det underlige er at i hele Hebreerbrevet, når det tales om, det gammeltestamentlige offertjenesten, så bruker Hebreerbrevet aldri forbildet. Aldri forbildet i Hebreerbrevet i forhold til offringene og offerkulturen. Men det bruker et annet ord, som heter avbildet. Avbildet. Det håper jeg vi skal kunne skilje litt i. Som guttunge var jeg mye på postkontoret. Jeg var med postmannen og leverte post. Han kjørte bilen og røykte.
Og jeg hoppet ind og ud i bilen og leverte posten til postkasserne, ofte i fart, både på og af. Men når julen kom, så fik jeg være med inde på postkontoret og stemple julepost. Og da mindes jeg, at det hun som var den ansvarlige postmesteren, hun skulle av og til sende verdig post. Da tente hun på den bruna lakkstongen med fyrstikker, og så smelta den og rant ned på den konvolutten som skulle bli forseglet. Og så tog hun signetstempelet, og så trykte hun det i den mjuke massen. Og så stod der igjen et avtrykk av signeten hennes. Og så var det et verdig dokument. Så møter vi det samme i bildekunsten. Vi har en original, og så har vi gjerne mange reproduksjoner. Noen avbilder, men det er ikke originalen. Og GTs offringer, de var ikke et forbilde for Kristus, men de var et avbilde. Forbilde, det er selve originalen, mens et avbilde er en etterligning. Og der er også forskjell i tid. Forbildet blir til første. Og så kommer de mange reproduksjonene, etterligningene og avtrykkene etter en original. Nå synes du jeg gjerne blir spissfindig, det kan være jeg er også. Men for meg har dette rommet en rikdom å se det i det perspektivet og med det bakteppet. Og vi skal jo være så luthersk at vi tar alt opp i beste mening. Det er allerede sagt forbildet flere ganger i bibeltimen om offringene her, og vi skal ta det i god mening. Likevel så er det noe som skjuler seg her av en sannhet som vi trenger å bli mynt om. Bo Gjerts har sagt det slik. Han som skulle komme kastet en skygge foran seg. Men det var fortsatt ikke hans virkelige skikkelse som ble sett. Og så ser du for deg et hushjørne, så ser du en skygge, men du ser ingen person. Og så ser du en skygge som er der, der er noe som kommer, men det er ikke selve personen. Det er et avbilde. Og så taler Bibelen da også om at det er en reproduksjon. Så var det ikke tilfeldigt at påsken skulle rinne på den 14. Nisan. Og vare til den 21. Det var ikke døde ritual at de skulle ha de bittre urtene med seg i påskefeiringen. Og det var framfor alt ikke spissfindighet ifra Gud at han var så streng med å rydde ut all surdeigen. Og dersom det var noen slikt i huset, så skulle hele familien ryddes ut. Det var ikke for ingenting at denne ene hendelsen og denne bok så tales om, dette kapitlet taler om forløsningen ut av Egypten, kalles for gjenløsningens reproduksjon. Altså et avbilde, ikke forbilde, men et avbilde, en reproduksjon av et bilde de ikke hadde sett. Av en person som ikke hadde trådt frem ennå, men som de så bare en skygge av. Og så skulle det tegnes noen ordninger, det skulle tegnes noen offer der i ørkensanden, så de skulle få lov til å se, der kommer en dag, og der kommer en person, der kommer et rike som skal stige frem. Men vi ser bare noe ufullkomment i mjødlet oss. Og så
Han går med til tabernakel og tempeltjenesten, så er det et verk av dimensjoner som reiser seg midt i dette. Og Gud sa i 2. Mosebok 25:40, se nå til at du gjør alt etter det bildet som ble vist deg på fjellet. Gud var nøye med utføringen fordi det skulle tegne et bilde av det fullkomne som skulle komme senere. Det var ikke for å prøve Moses og folk i troskap at han var så nøye. Og det var heller ikke for å få seg et fullkommen telt der i ørkenen at Gud kledde det med gull og glitter og kongelige skrud og presteskrud og alt det som foregikk seg. Det var fordi det skulle være en skygge som skulle være sann, som skulle være ekte, og som skulle tegnes et bilde av en som skulle komme senere. Og her levde Israel i mange hundre år. De så bare noe ufullkommen telt, ufullkomne prester og ypperste prester, ufullkomne offringer, der det stadig hvert år kom på ny minnelse om synd, fordi de ikke makter tilgi synd. Og så speider de, der skal komme et annet offer, et annet rike og en annen tjeneste. Og så helste de det og bekjente langt borte. Det skal det komme en dag. Dette. Originalen skal en dag stige fram. Og en dag skal vi få lov til å se inn i det. Norsk Bibel har gitt ut en, jeg vet ikke hva det kalles, ikke leksika eller hva det er, ordbok, og er nok innsikt. Ikke kommentar heller, men det er en oppslagsbok av greske ord, og som man kan finne med seg ikke kan språk, kan finne ut av litt omkring det. Og det var litt interessant å lese om at det der står om avbildet i Hebreerbrevet 8, vi skal ikke lese det opp nå gjennom nå, og 9:23, der tales det om avbildet. Og det ordet som er brukt der, det betyr i groen et avtrykk, en avbildede, en etterligning av det virkelige bildet. Men så, hvis vi leser Hebreerbrevet 1:3, så står der i innledningen og introduksjonen der om Kristus. Og så står der i 1:3, han som er avglansen av hans herlighet og avbildede av hans vesen. Og så sier innsikt at det er kun denne plassen i hele Bibelen at avbildet er identisk med forbildet. I utstråling. Ikke bare i et dødt avtrykk og en reproduksjon, men de er like i natur, de er like i utstråling, og 2011 bruker ordet utstråling for dette verset. Det andre, det er ufullkomment. Det andre ord som brukes for avbildet, men når det taltes om Kristus, og kun om han, så er avbildet identisk med forbildet i utstråling og natur. Det åndelige avbildet var det første som vi så. Men det var ikke det første som ble til. For Gud så et bilde som var original, og det så han før vi fikk se avbildet. Da så han originalen. Da Gud i sitt evige råd forutbestemte frelseren, de frelstes fullkommenhet og de frelstes endemål, da tegnte Gud det fullkomne bildet, originalen. Nå beveger jeg meg litt bort i noen ting som jeg ikke greier på, det har jeg gjort enn lenge. Men Norsk Illustrert Bibeleksikon, det tribindsverket, det har jeg hatt mye glede av. Og der leser jeg litt.
i apokalyptiken, det er nogle jødiske skrifter, forholder det sig slik, at hele det messianske rike, med alle dets frelsesgoder, tænkes opbevart ifra evighed, gemt og skjult i det himmelske hos Gud, for i den sidste tid at blive åbenbart. Rike var er forberedt fra evighed. Borgerne er udvalgt fra evighed. Lamme er kendt og slagtet ifra evighed. Opstandelsen, legemene, er gjort færdige i det himmelske, og arven er bevart i det høje for at blive utbetalt i den sidste tid. Og så har jeg læst fejl i Bibelen, sikker, ser det ud til. Åbenbaringsbog og kapitel 13, og det er vers 8. Alle som bor på jorden skal tilbede det. Hver den som ikke har fått sitt navn skrevet i livets bok hos lammet som er slaktet fra verdens grunnvoll. Så har jeg tenkt i min enfoldighet og min forvrengthet at det var det som var bestemt ifra evig, ifra verdens grunnvoll for de som hadde fått navnene ikke innskrevet, de som hadde fått navnene innskrevet i lammets bok. Men så leste jeg Bibelen Guds ord, og det vinkler det en annen vei. Det står der slik. Alle de som ikke har navnene sine skrevet i livets bok hos lammet, som ble slaktet fra verdens grunnleggelse. Er dere med i tanken? Altså ifra verdens grunnleggelse var lammet slaktet. Da var forsoningen og bildet som Gud hadde, ville syne oss, det var allerede malt. Og lammet slaktet. Og så kan profeterne stige frem, ikke minst det som var leseteksten for i går. Som om Jesaja står under Golgata og ser han som er slaktet. Og har båret verdens synd. Så så de det i originalen. Det er et bilde. Det er allerede fullkomment i Guds himmel før synder kom inn. Det var originalen. Så når Kristus kom som soner for og ypperste prest, var det ikke for å etterligne det gammeltestamentlige offertjenesten. Men det var for å vise selve originalen, og ikke en reproduksjon av GT, men GT var en reproduksjon av det Gud hadde malt om han. Skal vi ta 2-3 vers? Voldsomt greit med data, da kan du bare klippe. Jeg har klippet ut noen vers i Hebreerbrevet. 8-7 først. For hadde den første pakt vært uten mangel, så hadde ikke vært grunn til å søke plass for en annen. Og 8-5. De gjør tjeneste ved en helligdom som er et avbilde og en skygge av den himmelske. Og 10-1. Fortsatt i Hebreerbrevet, for loven, det vil si Mosebøkene med alle sine mange forordninger, de har bare en skygge av de goder som skulle komme, ikke tingenes virkelige skikkelse. Og vi tar med 7-28. For loven innsetter skrøpelige mennesker som ypperste prester, men edens ord som kom etter loven innsetter sønnen. Det var bare en skygge. Det var bare et avbilde. Og så kom Kristus som selve bildet. Og så så de ut forbi Jerusalem. Og så så de på glitteret i tempelet. Så sier disiplene i Markus 13:1.
Mester, se for noen steiner og for noen bygninger. Imponert over prakten, skruden og alt det som glitrer omkring tempel og tempeltjenesten og bygningsmassen, så sier Jesus i Johannes 2,19. Men Jesus svarte og sa til dem, bryt dette tempelet ned, og på den tredje dag skal jeg reise det. Og så brøt han ned tempelet. På de tre dagene hans eget legeme brøt ned. Og så ble skyggen sett til sies og avbildet sett ut av virkning for Guds åsyn. Og det ufullkomne, det ble avløst av det fullkomne tempelet. Og så flytta Gud sitt åndelige tempel inn i den troendes menighet. Og så ble det jordiske tempelet revet ned, fysisk og åndelikt. Og det fungerte lenger ikke som en Guds bolig. Og så sette vår ypperste prest seg ved Faderens høyre hånd i det himmelske tabernakel i presteskrud. Augustin har sagt det, det nye testamentet ligger skjult i det gamle, og det gamle ligger åpent i det nye testamentet. Og det var ikke bare offerblodet og ypperste presten som fungerte som et avbilde, men det gjorde også de institusjonene som vi skal prøve å komme tilbake oss til. Så er det mange ting i det himmelske tabernakel som vi enda ikke har fått sett inn i. Og vi har ikke innsikt i det, og men likevel så kan vi være sikre på at alle detaljer og funksjoner de skulle være med å uttrykke noe fullkomment som vi ikke har fått sitt fullt inn i. Men vær sikker på at det har sin betydning og funksjon, i alle fall for Guds øyne, som vi kanskje ikke ser fullt inn i. For vi forstår 1. Korinterne 13,9-12. 1. Korinterne 13,9-12. For vi forstår stykkevis og taler profetisk stykkevis, men når det fullkomne kommer, da skal det som er stykkevis få ende. For nå ser vi som i et speil, i en gåte, men da skal vi se ansikt til ansikt. Så får de troende jødene, som Hebreabrevet er skrevet til, de får en formaning i 13,13, Hebreabrevet 13,13, la oss gå ut til ham, utenfor leiren, og bære hans vanære. Vi skal forlade reproduksjonen, og så skal vi gå ut, og så skal vi gå ut til originalen, selve hovedbildet, Guds bildet. Og for deg måtte det være for smedrelikt, når presteskruden og tempeltjenesten og offerkulturen sto på det rikeste, så kommer forfatteren og sier, forlat dem. Vi skal gå ut og bære hans vanære, og så må vi kjenne på noe av forsmedrelsen, av å forlade det som er skruden, og ikke bare rikdommen i de tingene, men det var en plass som Gud åpenbarte seg, som var vitnesbyrd fra Moses og fra Aaron, og alt det Gud hadde vært. Og så plutselig kommer brevet, vi må forlade det. For det brøt ned. Det lagt i grus. Det har ingen virkning, så Gud. Og så ber han oss og deg gå ut og ber vannherre av det. Og så samles de i heimene, sier apostelgjerningen 2,42. Så var det der de begynte. I ringakt
og forsmedrelse. Og så kommer der et brev også om, kommer der i brevet litt senere i 8:1-2, fortsatt i Hebreerbrevet, der kampen sto om at da vi må vist inn igjen. For vi har så lite med, det er så enkelt i oss, vi må tilbake oss til reproduksjonen til syken. Nei, sier forfatteren, la oss gå ut til han, for det er der, det der bildet er, og det er der selve personen er. Og så sier 8:1-2, men en hovedsak ved det som her sies der dette, vi har noe, og her ute, i forakten, i forsmedrelsen, utenom alt det som glimrer, vi har en sådan ypperste prest, som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himmelen, med prestelige tjeneste i helligdommen, det sanne tabernakel som Herren har reist, og ikke et menneske. De gamle lekpredikanterne, mange av de i alle fall, hopet med andre, de fikk hjelp av en dansk biskop som hette Skat Rørdam. Han ga ut et nytestament i 2 bind, og han var i forkant av studiebibelen, for han delte sidene i 2, så hadde han sin oversettelse øverst, så hadde han fotnoter og anmerkninger ned forbi linger, som flere av studiebiblene også har. Denne har jeg hatt glede av, kjøpten av voldsomt tidlig, du har skrevet i 1903, og der sier biskopen at den gamle paks gudstjeneste er unyttig og overflødig for kristne. Kristi offer er utilgjengelig for dem der holder seg til den gamle paks gudstjeneste, derfor bør leserne oppgive denne, oppgive reproduksjonen. Det var for de hebreer kristne en fristelse at menigheten ikke hadde en utvortes og anordnet gudstjeneste som jødene. Derfor legger forfatteren den på hjertet. Vi har et alter, hvorfra vi også har et måltid, som er bare for oss alene. De som gjør tjeneste ved teltet må ikke ete av det. De nytestamentlige kristne, de erkjente, Gud har forlatt skyggen, tempelet, det lagt i grus, og nå bygges der noe nytt. Og det er dette som er det virkelige. Skjønt ikke ser slik ut med vår fysiske øye, så er det dette som er Guds rike, og alt sikter frem imot, og som alt som en gang skal fullendast og fullførast. De gikk ut til han. Hva har dette å si oss? Det er ikke titt med strek opp de lingene som jeg sier nå, men vi må få lov til å si det av og til. Ikke minst i en slik en samling, kanskje. Vi har blitt så snille og blitt så ydmyke og huet i hånda med legmannssynet vårt at vi tårer snart ikke nevner det. Der er ingen hus og bygning i denne verden som er gjort med menneskehender som kan kalles for Guds hus. Der er det å være prest framfor andre troende og innta en mellomtjeneste i mellom Gud og menneske. Det er ukjent for det nye testamentet. Og Luther sier det, alle kristne prester og andre prester kjenner ikke det nye testamentet til. Det å innta en altertjeneste som bare de rettelige kalte har lov til å gå inn i, det er ukjent overfor det nytestamentlige offerbildet og tjeneste. Og den katolske kirken
har hentet mye av sin modell for gudstjenesten i det gammeltestamentlige offerbildet og tjeneste, og til dels en del av det lutherske. 5 minutter igjen. Det går. Hvorfor være så opptatt med skyggen da? Jeg skal ha 4 timer om skyggen av avbildet av en reproduksjon som er sett ut av kraft. Hvorfor det da? Du, vi skal ikke kopiere det gammeltestamentlige gudstjeneste. Vi skal ikke kopiere offertjenesten og den gamle paks bildet. Men de skal få lov til å stå der som et avbilde. Og så skal vi få lov til å se det i et rikere og et større lys. Og vi skal få lov til å se det i et speil. Og det skal være en berikelse for oss. Og så skal vi få lov til å gå inn i skyggen og se den rikdommen som der er i det selve originalen, som vi ikke har erfart enda fullt ut, som enda ikke har sett med våre fysiske øye fullt ut, men som vi får lov til å se i det troens speil. Det er noe som Gud ser som vi ikke ser, og alt munner ut i. En dag skal originalen åpenbares, og vi vil skimte den klarere enn den gamle paks tid. 2. Peter 1, 19. Og desto fastere har vi det profetiske ord, som dere gjør vel i akte på. Det er som en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen lyser fram, og morgenen går opp i deres hjerte. Målet for den kristnes trosliv er ikke å vende tilbake til skyggen, men kunne få se berikelsen av skyggene, av reproduksjonen, med sikte på hva er da originalen. Og i det perspektivet har vi også ordningene og institusjonene som jeg skal se på senere.